Programmet presenteres av Trollheimsporten Turistsenter, porten til Trollheimen. Morten Diesel Dahl, hjertelig velkommen til Musikals Prat og Trollheimsporten. Tusen takk, tusen takk. Vi på høyfjellet nå. Ja, vi ikke bare på høyfjellet, men vi I det aller helligste. Vi på TNT-rommet på Oppdal. Ja, det helt vilt. Jeg på fikk sjokk når jeg kom inn her. Det virkelig en entusiast her som har samlet på mye av det vi har vært med på. Det jo en Bård Vassli vi snakker om her. Og han jo da TNT-fan, men det finns det mange av. Men det ikke så mange som lager et sånt gjennomført rom. Nej, altså vi må jo si oss veldig heldige vi I TNT. Det, vi merker jo at vi har betydd mye for veldig mye, mange folk. Altså, det som vi bruker å si at folk har jo både elsket og slåss den musikken vår. Så. Fortell litt om barndommen din I Trondheim. Nej, altså det var arbeiderklasse, de luks da. Det var det. Vi hadde dårlig roa. Mora mi var enke og vokste opp til anboltklangen av Trondheim mekaniske verste, midt nede I Verftsgata. Begynte jo allerede da å hammer på kasseroller og grytsleiva og vispa og alt det der. Da. Og så flytta vi opp I Brundalen. Da. Og da ble vi sånn blokkunga. Så da så kom en Dag Ingebrigtsen reka nå fra Romerslia, for han hadde kranglet med faren sin, for han fikk ikke lov å kjøre moped. Så da flyttet han til mora si, som bodde I naboblokka til meg. Da. Og vi fant jo hverandre fort da, og så... Jeg hadde jo allerede startet et lite band da, med en kvinnelig vokalist. Så han og jeg var litt sånn kjærest med hun da. Og Ingebrigtsen kom da, så tok han over vokalistjobben, og så tok han over kjæresten min også. Sånn med vokalist da, vet du? Ja. Men så, når du da I gang med en Dag Ingebrigtsen, så første bandet deres, det var Burn. Burn. Da øvde vi tilfluktsrom I Brundalen, og bank I bordet at ørene virker inn, og det litt spesielt for at det var mye lyd. Nei, altså vi børn da, vi var jo med på trøndersk mesterskap da, som var veldig vanlig I en tida her, og vi kom ikke til finalen, men de synes vi var så kul da, at vi fikk lov å spille I pausen I finalen da, første året. Dere var midt på 70-tallet. Nei, altså Dag og jeg hadde jo ambisjoner da, så vi Ja, vi andre medlemmer I Børn da, fant ikke seg rypa og sånn, så de skulle jo være hjemme og kline og sånn, mens en dag vi ville videre, så vi, da fant vi en bassist på en bussholdeplass på Stubban, med Marius Genser og Rosa I kinn og melkebart da. Og med en alt for stor gitarkoffert, så en dag, stopp, vi fikk sett på til en av, vi har vært og spilt på Risvolland fritidsklubb. Og da fikk vi stoppet biler som vi satt på oss og spurte, «Dø!» Altså, den gitarkassa her, den var jo for stort av gitar, så vi skjønte jo at det måtte være bass. Så vi rullet ned vinduet og, «Dø, spiller du bass, du?» «Ja, vil du være med I bandet?» «Ok.» Men først måtte vi hjem til mora til en Terje Stoli og få tillatelse. Og vi var jo langhåret, og vi hadde ikke rosa I kinn, og Marius Genser, ja. Nei, så da ble det Burn 2 da, så ble det jo en ny runde med trøndersk da, og så ja, døde jo vel bandet etter hvert da. Og så var det han så fly, han gitaristen her da, han ville jo at vi skulle gjøre noe videre, så ble Subway Suck startet. Og da var det ny bassist da, og så... For en Terje Stoli begynte å kjøre margarin da, var sjåfør for margarinfabrikken. Så måtte han på sånn skogskole, som vi kalte det, sånn landbruksskole, og det ble ikke... Måtte bare glemme han da.
Så da var det subisøk, ja, og da var det øving hver dag. Og jeg hadde jo nettopp kjørt opp til motorsykkel, og jeg ville jo heller ut og kjøre motorsykkel, enn å stå på det øvingslokalet hele tiden. Så de jobbet jo iherdig, ja, og ga ut plate og greier da. Men så begynte jo lysten min å komme tilbake om å spille i band da, så da... Og da fant jeg tilbake til Terje Stoli, som hadde kommet hjem fra jord- og skogbruksskolen. Så vi startet Hot Lips da. Derfor en dag sier du at du ble mer opptatt av motorsykkel enn musikk. Ja, ja, ja. Jeg var fortsatt glad i musikk da, men jeg skal ikke stå og øve på sånne jazzlåter som de gjorde i Subisøk. Så da hadde jeg liksom fått raset fra meg litt, og sånn, jeg og Terje Stoli startet Hot Lips da. Og da fikk vi med oss en gjeng da fra Ranheim faktisk. Og vi hadde jo ambisjoner, vi jo, altså vi meldte oss på Trøndersk og senere Norgesmesterskap i rock da. Og da gikk jo vi faktisk og vant Norgesmesterskap i rock i 1981. Og da var jo en dagen i Sverige med The Kids da. Men på det Norgesmesterskapet i rock da, så var det et band der som het for Rockfire. Og der var det en gitarrist vi la merke til. Han var helt fantastisk da. Og det var en Rolf Ågrim Tekrø fra Raufoss. Så han la vi merke til da, så... Men de kom på femteplass da. Hot Lips kom på førsteplass. Og da var det liksom, tidene forandret seg da. Kids ble ferdig, og Hot Lips ble ferdig. Og så var det min gamle venn Dag Ingebrigtsen og jeg. Vi måtte jo starte et nytt band da. Og da startet TNT. Og Terje Stoli da, han gikk jo... til en Torstein Flakne fra The Kids da, og de startet da Stage Dolls. Så i 1982 så sto vi på Ilsvikøra, det gamle øvingslokalet og studioet som Åge Aleksandersen hadde, når han spilte inn albumet Ramp. Og der står Stage Dolls da, med en Torstein og Terje i ene rommet, så står TNT i andre rommet da, Dag og meg, og da hadde vi fått oppover en Ronny, og da hadde vi ringt en Ronny på Raufoss, og han hadde gått til sjefens siden og sagt at han slutta i Raufoss ammunisjonsfabrikk da. Tok med seg Marshallene på toget og flytta til Trondheim da. Det som er litt artig da, er jo at han Dag hadde jo sagt det at han godtok ikke det, at du gikk til motorsykkelgjengen. Og derfor så forlot han deg, sier han. Men når dere da kom sammen i TNT, hva var den første låten? Han Dag hang jo rundt meg og MC-brakka på Lerkendal. I alle de årene. Så han jo var jo fascinert av Harley Davidson. Og jeg hadde jo Harley Davidson. Så vi laget en hylles til Harley Davidson motorsykkel da. I 1982, og her ser vi dere på Heimdal Samfunnshus. Rock and roll, ain't it mean to you? So the kids.
80. Det er lenge siden det. Det er 41 år siden det. Skulle du minne meg på det nå? Og Dag og dere får jo og spilt på samfunnshus over hele Norge. Det var jo dansebandene som rullet på samfunnshusene da. Rigge opp lysanlegg og dobbelt slagverk og doble marsjala og langhåra og fæl. Dag ble med i 2 år, han. Dag, vet du, han ble jo far så mye tidligere enn oss andre. Han ble jo far når han var 18 år, han. Han var jo mer i hoppbakken med en Tommy, han, enn han var på øvingslokalet med oss i perioder. Ja. Altså, vi hadde jo fått med en Morty Black da, etter den første albumet. Da var jo en Steinar Ekum som spilte bass på det første albumet. Så vi øvde jo i MC-brakka på Lerkendal, for det var litt sånn naturlig tilholdssted der da. Mm-hmm. For der hadde vi også et øvingslokale. Og da sto vi på loftet der og øvde og øvde og øvde. Og Dag var bort og bort og bort. Så der la vi grunnlaget til album nummer 2 da, som heter Night som en utønder. Og så slutta han Dag. Før han Dag slutta, så hadde vi jo fått en amerikansk manager da. Fra Long Island i New York da. Og da var det han da, som hadde hosta opp en tape da, fra et New York band som het for Jackals. Og det var en Tony Harnell som sang da. Og vi følte at vi og produsent Bjørn Nesjø da, følte at det var den vokalen der som TNT trengte. Absolutt. Så han, Tony Harnell, kom over da i 84, på tampen av 83 kanskje, og sang inn hele albumet Night som en utønder da. Men så, vi var jo litt sånn viking-inspirert da. Så vi hadde jo norrøne navn alle sammen da. Med, ja,
norske navn, og så fant vi ut at han Harnell skulle hette Tony Hansen. Ja, det husker jeg. Nei, altså, og da fikk vi jo internasjonal platekontrakt. Polygram som ga ut Polygram Norge som ga ut Nights in the Thunder. Og da ble vi internasjonalt signet til Polygram USA, og så bars det en tur, var vi på turné i Norge, og så bars vi en tur over til Amerika og turnerte der. Og det var i 4-5-80, ja. Mens vi snakker om navn og sånn, så er det mange som lurer på, hvor kom Diesel ifra? Det er en del historier som verserer. Hva er sannheten? Det er to sannheter, da. Den ene sannheten var at det var i Hot Lips da, når vi kom på samfunnshuset da, og skulle det dansebandbefengte samfunnshuset og skulle spille og rigge opp og spille AC/DC og hard rock da. Så han som hadde engasjert oss da, han trodde jo at vi var sånn typisk danseband festmusikk da, men vi spilte jo rock. Så på slutten av første låten så kommer en stormann på scenen og stopp, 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 dere får et bråk, og så snur han seg til meg, og du spiller tromma som et diesellokomotiv. Jeg slo noe bare. Så da, ja, da merket han seg navnet Diesel da. Og så var det et år eller to senere da, vi var noen fra MC-brakka, og en dag, og jeg var jo oppe og rotet oss opp på Heimdal da, midtvinters på et norskspill da. Og da skulle vi hjem da på morgenskvisten, og det var 27 kuldegrader. Det var så kaldt at husene skulle ha stått inn. Så da ble det sånn at det var jo ikke noe taxi, det var jo ikke noe biler eller noe, vet du. Så, men det er jo en jernbanestasjon oppe på Heimdal da. Og der sto det et sånn arbeidslukk da. Et diesellukk? Et diesellukk, ja. Og da, jeg hadde jo en gjesteopptreden som bilmekanikerlærling da. Så jeg visste hvordan tjuvkoblet lastebilmotorer. For det arbeidslukket var jo lastebilmotor, ikke sant? Så jeg fikk jo fyrt opp dere lukker da, og så begynte vi å skulle legge av gårde til byen da. Men så var det jo, og hele fest after narspillaget var jo inne, ikke sant? Og, men så var det noen som begynte å tenke at, oi, hvis innom vi møter morgenstoget nå, bare ene sporet ned til byen, så fikk noe parkert dere lukket, arbeidslukket på sidelinjer da. Og så ble det jo liksom, ble jo litt fuel til dieselnavner her da. Så siden har det vært hengene da. Ja, det mange, altså Morten Dahl kan jo være sikkert 10.000 i Norge som heter Morten Dahl, men det ingen som heter Morten Dieseldahl. Ja, het og het, det ble noe kallet navn da. Får du papir av hvor det står Morten Dieseldahl da? Ja, noen gang. Gjør det, ja? Ja. Vi må snakke litt med en Tony Harnell, og han kom jo inn som et, jeg synes, et frisk pust i TNT. Og la oss nå få høre litt om hans stemmeprakt. I want to thank Doc Ingebrigtsen. Yeah? I want to thank him for finding my musical soulmate here when he was 17 years old in a little town down south so that we could go on and create some pretty awesome music together. And I want to thank the city of Trondheim. Yeah? Can you hear me? So, from the bottom of my heart, thank you so much, Trondheim, for your years of love and support. It started here. Yeah? Come on, let me hear ya! I'm happy to see you. Are you happy to see me?
Intuition, den musikken jo et repetitivt, det riffet, det husker jeg at Jan Torstein Flakne fra Stage Show, så vi drev oss og så rappet litt fra hverandre da. Så jeg husker at dette der rappet jeg vel egentlig, det riffet litt, men jeg tok et av hans riff og så sto det opp ned og sånn, og så ble det jo enda kulere, synes jeg da. Ekstremsport. Ja, det store. Og det var jo en av de grunnene til at folk over hele verden la merke til og ble så glad i TNT. Og det var jo gitarspillet til en Ronny, og så var det stemmen til en Arnell. Så vi ga jo ut i 87 av Tell No Tales, og det er jo den albumet som er kanskje definert som TNTs største album da. 10,000 Lovers in One. Ja. Største slageren det. Blant annet, ja, absolutt. Ja. Og så turnerer vi Europa med Skagerrak, dansk band, og så turnerer vi første turnéen i Amerika med japansk band Loudness og Striper, da, som var faktisk et kristen rockband da. Men stort band i Amerika, og publikummet deres omfavnet TNT-musikken, og var på store arenaer og festivaler borte her, og så var jeg vent litt igjen, og så var jeg runde nummer to med Twisted Sister da. Ja. Og Dee Snider og guttene i Twisted ble jo gode kamerater med oss, og Dee Snider var jo faktisk sånn co-manager da, han var med, vi hadde samme management, og han var liksom sånn utrolig sansen for TNT, og ble en veldig god venn, og jobbet mye sammen. Ja. Og i januar, februar 88, så får TNT Spellemannsprisen i rock. Og det blir da min siste opptreden med TNC for en periode. Mm. Og jeg brettet opp armene og startet da Tindrum. Ja. Med en Sid Ringsby og Trond Øyen og vokalist Tove fra Jessheim. Ja. Og siste opptreden med TNT i februar 88. I mai 88 så er jeg Tindrum nummer 1 på VG-lista med Drums of War. Ja. Så det var skikkelig flying start, og vi var jo ute og spilt med Tindrum, og jeg var hjemme og var pappa midt i uka og ute og spilt i helgen. Og nei, altså da, så det var jo også en veldig fin periode. Ja, for det var ikke bare du som sluttet, etter hvert så kom jo Tony Mills inn. Ja, vi, det var jo en 90-tallet var jo ikke så veldig stort for oss rockere, for da kom jo grønsjen, og det var så den heavy rocken eller hard rocken som vi representerte var jo litt ut. Ja. Så da lå vi litt ned faktisk. Jeg
Ronny hadde jo Vagabond. Ja. Og jeg hadde jo et sånn litt sånn solo Diesel Dahlen Friends da og sånn. Og så fyra vi opp TNT igjen i 2001-2002. Ja. Og da kom jo den albumet My Religion da, i 2004, som også en av kritikerros da, som folk mener er en av våres beste album. Da. Mm. Og det albumet var på et tysk plattselskap som gikk konkurs, så det albumet har vært, ikke vært tilgjengelig på 10-15 år. Så det... Og i år nå, så ble det albumet for første gang tilgjengelig digitalt på Spotify og iTunes. Og det var litt hyggelig å gjenhøre da. Og da, 2004, My Religion, ja, så var jeg i studio igjen. Og 2005 så kom albumet All the Way to the Sun. Og så var vi i Spania og laget Live in Madrid. Og etter det albumet så sa han Tony Harnell takk for seg. Ja, igjen. Nei, det var første gangen. Å, det første gangen? Nei, kanskje andre. Nei, nei. Vanskelig, nei. Nei, så det... Og da kommer en Tony Mills fra England og fra bandet Shy, da. Ja. Hannes var veldig... Var lagt merke til for han og var veldig sånn vokalist i samme... Ja. High-pitchen som ja. En Harnell, ja. Så han passet veldig bra i TNT, og var nå der fra 2006 til 2013. Og så ble dere innlemmet i Rockheim Hall of Fame for 4 år siden? Ja. Og det ble ikke med på han, Mills, for da var han syk, han? Ja, han fikk kreft. Ja. Det var veldig trist. Vi har jo faktisk også en tidligere medlem, kan du si, i TNT, Dag Stokke, ja. Som også fikk kreft og gikk bort i 2011. Da. Ja, så lenge siden da, ja. Ja, så det har ikke bare vært i Rosenrødt i TNT med historikken. 17 album, 19 singler og EP-er, og 2 samlealbum. Og i år så feirer dere 41, og det er nå dere feirer 40-årsjubileet på en måte. På grunn av korona og alt mulig rart, da, så ble det jo... Vi startet jo 82, ja. Men det var jo 1984 da Tony Harnell kom med. Ja. Og i 2024 nå, så blir det 40 år da. Så vi skal gjøre et par jubileumsjobber i 2024, ja. Ja. Hva er det som skjer ellers med TNT fremover nå? Vi har nå hatt en veldig fin sommer da, spilt på de største festivalene, Tons of Rock i Oslo, Sweden Rock Festival, Trondheim Rocks, og vært på Vestlandet, og ja, og hatt en fin sommer. Så nå i høsten 2023 da, så går vi i studio for å spille inn nytt materiale. Spennende. Ja, det blir veldig spennende. Og så er jeg laget en spillefilm tatt opp under turnéen i sommer. Ja, det er jo ganske utrolig. Vi ble faktisk kontaktet av en kjent filmprodusent da, som heter Dag Hol, som har vært med å lage film om en, blant annet Bjørnar Selius. Og liksom, ok, jeg har lyst til å lage film med oss, ja, og ja, skal jeg sånn på video, eller? Nei, kinofilm. Så, nei, for det har vært laget noen kinofilmer før med AHA og sånn, tror jeg. Og han, Åge også, ja. Så han ville lage kinofilm, historien om TNT og historien om enkeltpersoner, da. For at vi har jo ikke akkurat vært noen A4-mennesker, noen av oss da. Det har jeg latt meg fortelle. Ja. Så da er det bare, da får det briste eller bære, skal jeg ta si, eller det må vel flytte utenlands etterpå. Jeg ønsker TNT
Lykke til videre på ferden. Ja, vi skal jo spille nå I, vi skal jo til Amerika nå I, på starten av 2024, og toget går. Toget går. Med diesel på tanken. Yes. Yes, da får jeg si takk for praten, og ha en riktig god vinter. Takk lige med deg. Yeah!
to Doug. Programmet presenteres av Trollheimsporten Turistsenter, porten til Trollheimen.